Gode president. På søndag så hadde jeg gleden av å holde en hilsen til 423 nye statsborgere i en flott statsborgerseremoni i Oslo rådhus. Det viser et Norge i endring. Et Norge som er mer fargerikt, mer mangfoldig, mer flerkulturelt, og jeg vil si flottere enn noen gang. Spørsmål som da er naturlig å stille seg er hva tradisjoner tar vi med oss? Hva tradisjoner tar vi ikke med oss? Det er en viktig debatt. Og president, jeg mener det er viktig at vi tar vare på nettopp røttene våre. Vi skal vite hvor vi kommer fra. Da blir også unge tryggere på seg selv, og de kan møte det nye og ukjente på en god måte. Et eksempel på dette er jo nå debatten vi har om skolegudstjeneste. Sist nå så er det altså da rektorer ved Voss som takker nei til dette. Og jeg tror ikke det er en spesielt sterk motstand mot skolegudstjeneste, men en frykte og er redd for å støte noen bort. Så er det et viktig prinsipp at ingen skal delta i en religiøs seremoni mot sin vilje. Og det skal være likeverdige alternativ. Men president, vi ønsker jo å være et livssynsåpent samfunn. Og da er det jo nettopp spørsmål om tro, livssyn, religion. Skal vi på en måte gjemme det bort, eller skal vi løfte det fram? Og vi vet jo at nettopp skolegudstjenester opp mot julehøytiden har vært en viktig tradisjon og en del av vår historie. Så president, jeg har et åpent spørsmål til statsministeren. Hva verdibudskap ønsker hun å sende i nettopp den spørsmål og den debatten som nå går om skolegudstjeneste? Statsminister Erna Solberg. President, jeg mener at vi blir mer tolerant og mer åpen med å være trygg i våre egne verdier og vår egen historie. Og Norge er et land som historisk sett har vært et kristent land, hvor julegudstjenesten har dreid seg om Jesus og Gud, og julefeiringen har dreid seg primært om det, og ikke om nisser og juletrær. Og jeg mener at det å miste det båndet vil være en formidling som jeg tror vil være, ja, vil være et brudd med den historiske tradisjonen vi har. Så jeg er helt enig med representanten Hareide i at det er ikke slik at noen foreldre eller noen barn skal pålegges å gå på en julegudstjeneste hvis de selv ikke ønsker det. Men å ha det tilbudet, å være til stede og lage den rammen, synes jeg er en helt naturlig del av en skolehverdag. Det er opp til hver skole, det er opp til hver foreldregruppe i samarbeid med rektor og andre å diskutere dette selvfølgelig. Men jeg mener at det blir rart. Og jeg mener at det blir en liten unnlatelsesynd hvis vi skal tilpasse oss så mye at vi unnlater å ta med oss det viktigste delen av hvorfor vi feirer jul og hvorfor vi har den tradisjonen i vår del av landet og i vår del av verden. Og en julegudstjeneste er blant de tingene jeg mener at mange barn har godt av å oppleve, være til stede på. Og jeg vil jo håpe at flest mulig av de som er foreldre med en annen religiøs bakgrunn også vil synes at det er viktig å utøve nysgjerrigheten, kunnskapen, og lære om hva dette er, på samme måte som jeg synes det er utrolig viktig, at norske barn og norske ungdommer lærer om jødedom, lærer om islam, lærer om buddhisme og hinduisme, og kanskje også får oppleve noen av de tradisjonene som utøves der. Men i dette landet så får vi et historisk brudd, hvis det er sånn at man nå blir redd for at vi skal ha skolegudstjenester, for det at vi ikke skal støte på eller lage forskjeller mellom barn. Dette er en del av vår kulturhistorie. Hareide. Gode president, jeg er veldig, veldig glad for det tydelige budskapet som statsministeren her sender. Og jeg har lyst til å eksemplifisere det med hva Nobelskuespiller Aisha Bolasmal sier så tydelig. Og hun sier, sånne som meg kan jo få fritak, men jeg gledet meg til skolegudstjeneste. Jeg synes det var så hyggelig, fordi det var den eneste julefeiringen jeg kjente meg inkludert i. For ellers er jo hele Norge stengt under jul. Det var hennes budskap, og det viser jo også hvordan nettopp skolegudstjenester kan være nettopp et sted for å være inkluderende og få med alle, men selvfølgelig basert på en frivillighet. Men president, jeg ønsker også fordi at regjeringen har skapt noe uklarhet om det skal være en påmelding enn en avmelding rundt dette.
direktoratet, utdanningsdirektoratet, har sagt det må være en påmelding, mens kulturministeren har sagt at det bør være en avmeldingsordning. Og jeg, president, er helt enig med kulturministeren at en avmelding basert på frivillighet er den gode måten å gjøre dette på. Statsminister Solberg. President, for det første så har jeg lyst til å si at på spørsmål om påmelding og avmelding, så mener jeg at dette kanskje er litt detaljstyring hvis staten skal bestemme i detalj hvordan man gjør dette. Jeg føler kanskje at dette bør vi kunne klare å gjøre på de enkelte skolene i annet. Men jeg mener jo at lager skolen et arrangement, så er det mer naturlig at man melder at man ikke skal delta fordi man har andre grunner til å ikke gjøre det, enn at man gjør det bare til et frivillig arrangement hvor man melder seg på. Da kan det være mye annet som er gøy, og det er jo en del av et opplegg, og et skole- og undervisningsopplegg å kunne delta på det. Så jeg har lyst til å minne om en historie, eller fortelle om en historie jeg opplevde for mange, mange år siden. Det var den tidlige fasen hvor vi hadde fått de første vietnamesiske flyktningene til Bergen. Og i en periode etterpå så fortalte presten på Håkonsvern om en barnehage hvor, i nabolaget der, hvor de da hadde tatt vekk Jesus og Gud fra julefeiringen. Og hvorpå da de to vietnamesiske familiene hadde tatt opp med han hvorfor det var sånn, for det var så rart at det ikke var noe snakk om det, for de var faktisk katolikker. Men av en eller annen grunn hadde man da i barnehagen trodd at de ikke var kristne i det hele tatt, og derfor hadde de avlyst Jesus.